Vi er her på Opera i dag fordi dette er en veldig spennende bedrift som vi er opptatt av å lære mer om. Det er en bedrift som er verdensledende på sitt område, som har titalls millioner av kunder over hele verden. Og da er det viktig å forstå hva er det som gjør at man får til en slik bedrift i Norge. Lære av den og la seg inspirere av den. Vi er her på Opera Software for å lære mer om hvordan Opera har utviklet seg, hvordan de har bidratt til verdiskapning i Norge. IKT-bransjen er en viktig næring, og jeg synes det er flott å få lov å høre hvordan Opera har jobbet med sine produkter og skapt en spennende bedrift i Norge. Jeg synes det gikk veldig bra. Spennende diskusjoner, og de hadde masse interessante spørsmål. Og i bunn og grunn så tror jeg nok at skal et selskap lykkes, så er det ikke nødvendigvis støtteordningen som gjelder. Det er gründerens innstilling til hva man ønsker å få ut av det.